Didrik, hva kan du si om Anna som artist og person? Masse flott, jeg har fått. Hun en kjempefin artist. Hun har en utstråling, hun er pen å se på, og hun har en karakteristisk stemme som alle disse tingene som jeg sa nå er veldig viktige i konkurransen vi er med i, så jeg tror hun kunne vært til å klare det veldig bra, og hun er nok kanskje min største konkurrent. Hva med deg, Anna? Har du noen tanker om Didrik? Jag skulle verkligen kunna säga samma sak. Alltså han, för det första så har han en fantastisk röst. Det är väl klassisk skolan, kan man säga så? Ja. Mm. Men ändå så gör han liksom en modern grej av det. Jag tycker det är fantastiskt. Ett fantastiskt framträdande. Fin utstrålning, fin närvaro på scenen. Kanske en av Sveriges största konkurrenter.